Hallo Sogn. Da står jeg her med Sogndal-trener Tore André Flo. De hadde kamp nå på lørdag mot Åsane. Hvordan synes du den var? Jeg synes vi gjorde en god del bra ting, spesielt defensivt. Synes jeg det var oppmuntrende. Veldig godt å spille en kamp uten å slippe inn mål, og se at ting fungerte ganske så godt i det defensive. Vi slapp vel til deg til en 2-3 sjanser bare, så det var bra. Så har vi litt å gå på med ballføleg og litt av det som går på angrepsspillet vårt, selv om vi gjorde mye bra der også, men manglet kanskje litt i den siste delen av banen til å skape veldig mye. Så jeg ønsker at vi skaper mer og selvfølgelig skårer mål. Fikk du de svarene du ønskte, eller? Ja, en får nå mange svar, og noen er positive, og noen er kanskje ikke så positive, så vi får sett ting som vi trenger å jobbe med, ting som er begynt å sitte, og sånn blir det vel uansett hvor tid en spiller kamp, og hvem en spiller mot, og alt det der, så ser en ting som en kan jobbe med, og det så vi selvfølgelig i kampen mot Åsane også. Hvordan er det å få testet seg mot Obos-liga motstand? Det er veldig bra for oss. Vi har hatt en god del kamper som ikke er mot Obos motstandere. Så greit å få teste oss mot den nivået og den type spill som vi skal spille mot i serien. Nå har vi fått to kamper, en mot Ålesund og en mot Åsane. Så det er verdifullt det, altså. De kampene bruker vi jo selvfølgelig mest inn mot oss selv og hva vi kan forbedre, men vi får også sett litt sånn hva motstanderne gjør. Hvordan føler du at dere er i ruta for Vålerenga-kampen 1. april? Jeg føler at vi er godt i rute. Det som er viktig nå er at vi fysisk sett blir best mulig i form. Vi får trene godt og forberedt oss godt, og så er jo resultat og sånne ting i disse her treningskampene, det vet vi jo etter mange år med game at det går opp og ned, og det setter ikke seg helt i de kampene, så det er viktig for oss at vi får trent skikkelig godt og ser ut til å være i god fysisk form. Vi springer en god del og jobber veldig hardt for hverandre, så sant sett så er det veldig positivt. En spiller som har vært ute i vinter, det er Kasper Skånes. Blir han klar til 1. april og serieåpningen? Det er vel litt usikkert fortsatt. Han er på bedringens veg og håper veldig gjerne at han skal være klar til serieåpningen. Det er ikke sikkert at det skjer, men at det kan bli lite grann, eller noen kamper ut i sesongen. Så nå er vi i en liten sånn testperiode hvordan han reagerer på litt mengdetrening, så vi får håpe han tåler det og kommer seg fort innenpå igjen, for vi trenger han, vi trenger egentlig alle, det er jo noen skader i troppen, så det er jo sånn som en trener aldri vil ha, så vi håper å få alle friske og raske på beina igjen. Ny kamp på lørdag, da er det PostNord-motstand i Hødd. Hvordan blir det å møte deg? Ja, det blir en fin gjennomkjøring der. De har jo nettopp rykt ned og er vel nesten i alle fall på Obos-nivå. Så det blir en fin prøvelse for oss. De er jo, har i alle fall vært veldig godt organisert og vanskelig å score mål på. Så vi får teste oss offensivt der, og så så vet vi også at de har noen gode spillere lengst fremme, så det blir en fin gjennomkjøring og verdifull treningskamp for oss. Hvordan ser troppen ut som reiser til Ulsteinvik? Nei, vi har jo noen ute. Vi har de som har vært litt sånn langtidsskadet, som Kasper Skånes og
Flaten er ute, og Kjølstad er ute. Da har vi noen som har litt sånn små problemer, så vi er kanskje ikke helt sikre på om vi skal bruke, eller hvor mye vi skal bruke dem nå på denne kampen. Vi må være litt sånn forsiktige også, for det er jo ikke en kamp om poeng. Så, men vi har i hvert fall et bra lag som vi setter ut på der. Det er helt klart, og mange spillere som helt sikkert kommer til å starte første seriekamp også.